Ja, hola amigos, og velkommen til en videoblogg. Ja, vi sitter her og vurderer på om vi skal gå ut og gjøre noen opptak. Akkurat i det vi tenkte på å gå, så kommer det en regnbyge. Den skal ifølge klokka være en times tid, cirka. Etter det så skal det være litt halvkjøligt, så jeg vet ikke helt hva vi gjør. Det er jo et forferdelig vær i Spania, så bildene med siden av viser. Og Ove har fått sin del av det. Skal vi se den første av to rapporter han har sendt i dag. Ja, god morgen. Her er været fra Camagüey. Som dere ser, så er det fullt blom og ja. Det er ikke så mye annet å si om det. Tårne og lyne og regn og blåse. Så, sånn er det i dag her. Ja. Ja, det var jo voldsomt så det plaskte ned. De bildene som dere ser med siden av, de er fra forskjellige steder i området rundt der Ove bor. Fra forskjellige steder i Valencia og Alicante-regionen. Og vi er da filmet rett av skjermen til TV, så derfor er det litt dårlig kvalitet på dem. Men litt senere da, så filmer jo Ove dette. Det så uvirkelig alvorlig ut. Ja, det var her fra Norsk Fagradio igjen her på San Miguel. Vi har fått oss en ny elv. Rio Grande San Miguel heter den. Og det er bare noen timer med skikkelig regn. Det er jo ventet masse regn i dag, så det er ikke nødvendig å ta på TV-en, tror jeg. Det var nok å se på utvinduet. Du ser at vattnet som kommer fra høyere hold. Det regnet jo, så skulle nesten tro det var dommedag. Men det er jo ikke en vanlig sommerdag i Norge, dette her. Ok, han får seg god dag, så kommer han med videre rapporter utover dagen. Ja, det så helt forferdelig ut, Ove. Ja, men vi har jo ikke mye regn her da, men det er i hvert fall ikke sånn at det er kjekt å gå tur. Selv om vanntette telefon, det har han visst blitt etter hvert, så det er visst ikke noe å tenke på lenger, men jeg vet ikke hvor godt jeg liker vannet selv da. Det er jo så puttlytt det som kommer av regn at det har jo ingen betydning for landbruket i det hele tatt. Landbruket her, de har jo basert seg på andre ting enn regnvatten. Det er jo elvene her som forsyner landbruket med vatten. Nei, men for å se. Vinden også er jo så kraftig at det går nesten ikke an å lage noe videoblogg. Men vi får se. Dere får snart se om vi kommer oss av gårde, eller om vi ble bare sittende og kope. Jeg håper nå at vi til slutt kommer oss av gårde da. Men ellers så kommer bare værbloggen med en gang nå. Ja, det var en del regn i lufta. Jeg er fremdeles, jeg fikk noen regndropper på meg. Det har jo ingenting å gjøre med det som foregår i Valencia og Alicante og Murcia-området. Men det er litt sånn ubehagelig å gå tur i, rett og slett. Vi har planlagt en tur litt senere i kveld. Når regnet er over, men det blir litt for sent å få med her i denne bloggen her. Vi har så sett litt på spansk TV, og det kommer enda med flere bilder og tragiske rapporter. Foreløpig er det rapportert om 3 dødsfall, men når du ser hvordan det har regnet, så tror jeg det kommer til å stige. Jeg er nok stygt redd for det. All lokal jernbanetrafikk i området er innstilt, så det vil si at folk kommer seg jo ikke på jobb, men
Det hadde de vel gjerne ikke gjort uansett, for dette jobben er vel stort sett oversvømt, og den også, det er jo enorme skader. Over 300 veier utenom de inne i byene da, er stengt, så det er ganske vanskelig å ta seg fram med bil. Det frarådes veldig sterkt, og drosjene de har fått kjøreforbud, så folk kommer seg ikke til og fra flyplassen i Alicante, for drosjene får rett og slett ikke lov til å kjøre, for politiet mener det er alt for farlig. De frarådet og alle andre forsøker å kjøre bil i det området. Ja, vi kommer til å gå ut en tur etter regnet er slutt. Det vil si omtrent med dagsrevytid. Jeg skal prøve å lage en liten videoblogg fra en bydel som heter La Corsiere. Det er jo en liten bydel, så det blir en liten blogg, men den kan jo da komme i morgen. Så hvis vi finner en større sammenheng og putter den inn i. Nå kommer dagens værblogg, og der kommer jo de to klippene til Ove og om igjen da. Og så kommer der en videoblogg-reprise etter det. Jeg må si, jeg husker ikke i farten hva det er. Det er en sånn delvis automatisert opplastningsprogram jeg har begynt å bruke. Og, ja. Det fungerer sånn noenlunde ok. Det sparer meg for veldig mye tid, men det har jo hendt at det har hevet på et innslag for mye i slutten og sånt, som har skjedd et par ganger, uten at det har gjort noe stor skade da. Det verker bare litt sånn, hvorfor kom den videoen her sånn plutselig? Men det går vel bra. Jeg kan bare ikke huske hva det er som kommer etter været. Dere får ha en god dag. Dere som kan. Ove han forventer, jeg har jo sett det her på klokka mi, det er helt utrolig store nedbørsmengder de venter. Frem til klokka 11 i kveld så skal det jo regne sånn heftig. Men fra klokka 11 av og utover natten, så skal det jo være, ja, det er sånn åpne himmelporten, altså det, bare, det kan vel ikke regne mer enn det de har varslet. Så vi håper at det går bra med deg, Ove, og du får filme så mye du kan. Så ja, ha en riktig, riktig god fredag, og riktig god helg, alle som kan. Reiterar el compromiso del gobierno. En el 2010 habrá AVE en Extremadura. Y por supuesto, Mérida tendrá... La prioridad es la alta velocidad a Extremadura. Yo voy a empeñar mi palabra en que si soy el próximo presidente del gobierno, el AVE sea una realidad y que llegue a Extremadura. Thank you.
Velkommen til fredagens værblogg. I Merida har vi fått et kraftig temperaturfall og uvanlig mye vind. Men vi har blitt spart for nedbør. Det skal komme noen små dråper kanskje senere i kveld og litt i morgen. Men i San Miguel der har det skikkelig regnet og høljet ned. Så det kommer ikke mindre enn to dramatiske reportasjer fra OE i San Miguel. Så følg med, følg med. Ja, god morgen. Her er været fra San Miguel. Så dere ser at det er fullt blom og ja. Det er ikke så mye annet å si om det. Tårn og lyn og regn og blåse. Så, sånn er det i dag her. Ja. Touch the sky. Ja, hei mine venner. Vet dere hva dette er? Det er en nyvaskte bil. Skulle ikke tro det. Nei, sandfallet fra Sahara er betydelig. Ja, velkommen til en værblogg i, holdt på å si, storm. Nei, det har blåst usett vanlig friskt i Merida i flere dager i går. I går var det så kraftige vind at vi måtte gi opp og lage en videoblogg. Vi har tenkt å prøve å lage en i dag, for vi må jo gå tur uansett. Men det blir sikkert alt for mye vindstøy, men vi skal nå prøve. Denne kraftige vinden, i tillegg til å ødelegge lydsporet på videoen min, så gjør han at det føles faktisk ganske kjølig nå, altså. Ja, jeg tar nå dette fra den vanlige bildet fra den vanlige plassen. Det vil vise noe at det ligger på. Det er for så vidt at ikke påsen blåste rett ut av nevnen, altså. Nei, det er en uvanlig dag i Merida, dette. Føles egentlig, som sagt, veldig kjølig ut. Ja, som dere ser, folk går jo i shorts og kortarmet t-skjorte. Det samme gjør jeg, da.
Så dette går jo ikke an å gi opp sommeren riktig ennå. Han har lyst til at det skal bli noen dager med godt og fint og varmt vær til. Altså, shorts bør vi kunne bruke til inni langt ut i november i alle fall. Jeg skal ikke påstå at det var den beste vinkelen for en togvideo, men der er i hvert fall et der, og det er det berømte gjødselstoget. Det er så langt at det kan godt være at jeg klarer, eller det er ikke sikkert det er det samme. Det er av og til noen litt korte også går, men skal vi nå se. Kan jo være heldige her. Det var allerede slutten, så det var ikke så langt. Nei, det berømte, det ble å gå motsatt vei. Så dette er sikkert bare noen som skal bringe litt gjødsel ut i distriktene. Det toget det drog nedover dette sporet her, kanal 61, som går nordover i Extremadura, gjennom Monfragüe og ja, ender opp i Madrid da. Talgoen går her nå, men blir trukket av diesellok, så han er jo for så vidt like luksuriøse, men en ikke hurtigtog i Extremadura. Men senest i går, så sto det at nå skulle de prioritere hurtigtog i Extremadura. Men for så vidt, det er jo en historie vi har hørt før da. Reiterar el compromiso del gobierno. En el 2010 habrá AVE en Extremadura. Y por supuesto, Mérida tendrá... La prioridad es la alta velocidad a Extremadura. Yo voy a empeñar mi palabra en que si soy el próximo presidente del gobierno, el AVE sea una realidad y que llegue a Extremadura. Ja, jeg kan jo bare drømme om hurtigjernbane i Extremadura, men de holder faktisk på nå å elektrifisere, så i løpet av noen år så er det vist en realitet. Nå skal vi faktisk tilbake igjen til Oøy, San Miguel, til Norsk Fergeradio. De har fått seg en ny elv der. Det ser dramatisk ut, se her. Ja, det var her fra Norsk Fergeradio igjen her på San Miguel. Vi har fått oss en ny elv. Rio Grande San Miguel heter den. Og det er bare noen timer med skikkelig regn. Det er jo ventet masse regn i dag, så det er ikke nødvendig til å ta på TV-en, tror jeg. Det var nok å se på utvinduet. Du ser at vattnet som kommer fra høyere hold. Det er reikedyr, så jeg skulle nesten tro det var dommedag. Men det er jo ikke så en vanlig sommerdag i Norge, dette her. Ok, han får seg god dag, så kommer han med videre rapporter utover dagen. Ja, dramatiske bilder det er fra San Miguel. Jeg trodde også at jeg skulle fått en video fra rett i nærheten av Torre Verja. Det ligger jo for så vidt San Miguel også i nærheten av Torre Verja. Men jeg hørte snakk om en annen video, men den har jeg ikke fått da. Men det så dramatisk ut. Ja, om det blåser for mye da jeg lager videoblogg i dag, det vet jeg ikke. Nå skal dere få se gårsdagens forsøk på å lage videoblogg i for kraftig vind.
Hola amigos. Jeg tenkte jeg skulle prøve å lage en liten videoblogg av typen vandringer i Mérida. Men vi har veldig kraftig vind, og så ser været rett og slett litt truende ut. Så vi får se hva vi får til. Men målsetningen er i hvert fall å få til en liten Mérida-vandring, som noen har valgt å kalle det. Men se hvordan det blåser. Jeg kan ikke klare å holde lydsporet fint og rent når det blåser så kraftig som nå. Beklager det. Den opprinnelige planen var jo å gå gjennom akvedukten der og så fullføre den turen i det ruskete området. Men jeg lurer på om jeg gikk for mye i går. Jeg begynner rett og slett. Jeg har skikkelig vondt i beinene. Så vi skal ta en liten pause og vurdere hva vi skal finne på. Ja, dere vet jo at jeg driver og forsøker å slutte disse sirklene. Dere som har fulgt meg vet jo hva det vil si. I går så hadde jeg rekord på treningsminutter på 57 minutter av 30 minutter. Altså nesten dobbelt så mye. Det klarer jeg ikke i dag. Det er vel gjerne derfor jeg er litt sliten i beinene nå. Ja, uvanlig mye skyer og uvanlig mye vind i Mérida i dag. Så kanskje den vinden gjør at det er ikke så greit at vi ikke lager noe videoblogg i dag, for lyden hadde vel blåst vekk. Jeg er redd for. Jeg tenkte så å ta en halv liter lettøl. Og så se om det kan gi noe mer energi til beinene. Så vi skal finne oss en bar, tenkte vi. For noen år siden så var det å komme seg ikke gjennom akvedukten den gangen, da var det over. Gikk en trapp opp, og så gjennom et av hålene, og så ut på andre siden. Men så ble det godkjent at de kunne lage et hål her. Og det er jo bra. Jeg begynner å bli ganske overskyet av vær, og det blåser sinnssvagt mye. Jeg har jo filmet den i parken der av og til, men jeg vet ikke om jeg noensinne har filmet her. Jeg tror knappast det. Helsesenter, eller sentral, ligger på venstre side. Der gikk jeg før i tida, før de bygde ut helsesenter nord. Det er absolutt ingenting galt med det helsesenteret, bortsett fra at de var overbelastet på kapasitet, så du kunne av og til oppleve relativt lange ventetider. Men så bygde de helsesenter nord, som jo ikke har ventetider, og det har ført at det heller ikke er ventetider her. Resten av bebyggelsen her er så som så, om vi kan si det sånn. Det er en gammel Arbol-butikk som nå heter, hva er det de heter nå, Arbol-butikkene? La Plaza, merkelig navn. Aldri helt forstått vitsen med å skifte navnet. Arbol var jo veldig bra. La Plaza, det er de, ja. Jeg vet ikke helt. Det er ikke min kopp te. Jeg foretrekker Mercadona. Men Arbol var bra. Easy og Peely skjuler seg der. Står jo ingenting navn på det.
veldig bra bar, men de mangler uteservering. Så jeg tror vi porter oss videre. Kanskje Balthazar har uteservering. Jeg synes det var litt løye i går, hvor jeg faktisk måtte ikke bare si hva jeg skulle ha, men jeg oppfattet det ikke, så jeg måtte gjenta det på bar Balthazar, hvor vi liksom har vært stamkunder i en evighet. Ja, ja. Men for å begynne å gå litt oftere, bygge et forhold til broren og kona til broren til Balthazar, eller til Santi. For de heter nå fremdeles bare Balthazar, selv om de ikke akkurat føles som en direkte fortsettelse. Ja, nå har dere fått sett et av Meridas mindre fasjonable strøk. Ja, krysset der, det er krysset til Karl Johans gate. Nå heter han selvfølgelig ikke Karl Johans gate. Han heter Kaje Juan Carlos. Men jeg synes det er litt morsomt å kalle han for det på norsk. Wow, en taxi på taxiholdeplassen. Det er veldig sjeldent. De pleier knopper seg til på taxiparkeringen her i på plassen. Ja, da er vi fremme med Balthazar, så vi får sette oss ned og prøve å bli litt mer kjente med de som driver den nå. Men det kommer aldri til å bli sånn som det var. Det gjør nok ikke det. Balthazar. Nå kommer æren. Det blåser så kraftig at det føles nesten kjølig her på uteserveringen til bar Balthazar. Hva som skjer nå? Jeg vet ikke. Det blåser jo så mye at det blåser jo alle stolen av gårde, og maten vårt blåser av gårde, og gjelder å holde på telefonen. Vi hadde nettopp en taper på bordet, men den tok bare av gårde, den. Jeg vet ikke hvor ideelt det er å lage videoblogg i sånne vindforhold. Egentlig veldig lite. Ja, jeg må finne støtte til telefonen igjen, for den opplåste jo der stilling. Vi får se hva som skjer. Hvis det blir bedre, så fortsetter videoblogg. Blåste den ut igjen. Da fortsetter videobloggen etter dette, og ellers så går vi rett på værbloggen. Vi får se hva som skjer. Det er vær. Jeg prøvde å si at det er væravhengig, men telefonen blåste sånn ut av stillingen at den til og med stoppte. Så kraftig blåser det nå. Hva som skjer? Ringer telefonen? Hallo? Hallo? Sier du? Du har bare lyst til at jeg skal fortsette å vandre rundt i Merida og bare filme? Uansett om lyden blir dårlig. Ja, ja. Vi får se hva vi finner på. Det er i hvert fall veldig kaldt her i vinden. Men jeg skal prøve å filme litt mer. Så takk for at du lyste. Thank you.
Ja, og takk for samtalen. Jeg synes jo at det var imponerende at du fant meg her på telefonboksen på Bar Baltasar da. Ja, det blåser så mye. Dessuten er det lite lys i luften. Men jeg skal love å prøve å lage flere sånne Merida-vandringer. For nå er det du som ringte, og så er det Christian, og så er det Raffen. Så det er tre stykker som liker sånne videoer. Og cash, altså selvfølgelig offrer jeg meg 100% når tre stykker har lyst til å se videoene mine, skulle bare mangle. Kanskje vi til og med får tatt noen bilder på veien tilbake igjen. For jeg må jo tilbake igjen, før vi kan laste opp denne videoen. Eller kanskje vi skal bruke litt mer tid på å sosialisere og se på nye Bar Baltasar. Altså, jeg synes det er veldig spesielt at jeg må si hva jeg skal ha. Og så liksom, ikke bare at jeg sier hva jeg skal ha, men jeg må gjenta det, bekrefte at det var det jeg sa. Altså, på denne baren her, på Bar Baltasar, jeg synes det er... Uff, jeg liker ikke det, altså. Husker dere kjenningsmelodien til Cheers? Where everybody knows your name. Sånn var Baltasar før. Sånn er det ikke nå. Det er ikke det, og det er ganske trist, synes jeg. Ja, her er Santi. Her er Santi. Si, den store helten. Si, hola a Noruega. Hola Noruega. Si, den store helten vår, det var han som drev Baltasar i gamle dager. Ja. Sånn. Encantado, vale? Jeg savner deg, Santi. Muy bien. Falt det masse av deg. Vale. Entonces, me voy que te están esperando. Otra hora y media en Arroyo. Vale, ya nos vemos otro día. ¿Vale? Venga, hasta luego. Ja, det var jo veldig kjekt å se Santi igjen. Han sa han kjørte forbi, og så han at vi stoppte her, at vi satt her, så han bare stoppte her for å hilse på oss. Nei, Baltasar blir aldri sånn som det var. Aldri. Det er ikke det at det er ikke noe spesielt dårlig. Men det er ikke et sted vi har forhold til. Vi kjenner ikke de som jobber der. Vi har ikke vært og slede gjennom hele finanskrisen med de. Vi kjenner de rett og slett ikke. Så den baren som er stengt midt i bildet der, Los Pajares, har vi vel egentlig et bedre forhold til enn hva vi har til nye Bar Baltasar. Det er synd å si. Nå begynner det å bli mørkt, så jeg tror ikke det går an å filme stort mer i kveld. Og så blåser det sinnssykt mye også. Skal forsøke å få til en videoblogg i morgen. Nå kommer dagens værblogg. Det blir for mørkt å lage noe videoblogg. Beklager du som ringte, det blir for mørkt. Nei, må vi inn her og handle litt nødvendige varer. Så vi får prøve det i morgen. Gamle Arbol er ikke den verste butikken i verden, men ikke at de ble til La Plaza, så har de ikke lenger billig øl. Kjøledisk med fersk fisk. Mye bra her. Ikke noe å si på det. Men er det noe som er verdt å drikke, da? Altså, ikke at
Vino Estremenio gikk ned etter brannen, så har ikke jeg klart å finne noe som er verdt å drikke. Kom igjen med forslag. I forhold til Mercadona. Ikke så god som Mercadona, men det er ikke så verst. Ja, jeg må si, jeg likte denne butikken mye bedre før i tiden, når den hette Arbol. Men vi har jo fått handle det aller, aller viktigste. Så de har jo det viktigste. Men Mercadona er en mye, mye bedre butikkjede. Det kan jeg bare si, uten å være sponset. Det der er faktisk Aurelio himself. Jeg snakket nett nå med han litt, og spurte etter sønnen Vicente. Hvordan det gikk med han? Vet, vi var jo i den baren han skulle ha drevet, liksom. Nei, det gikk ikke så bra, sier han. Men baren er innen familien, så... ja, jeg vet ikke, jeg. Jeg kan ikke gjøre noe mer enn å rapportere det jeg hører. Ja, solen er jo definitivt i ferd med å gå ned. Det er vel ingen som kan lure på det. Jeg bare synes at det går gater her i Santa Catalina-bydelen så ganske stilig ut i dette lyset. Ja, så der kommer det et tog i det fjerne. Jeg vet ikke om dere fikk med deg. Det gjorde ikke jeg. Ja, det er jo en fin solnedgang. Jeg kan ikke filme noe mer når det blir så mørkt som dette. Så jeg skal prøve å lage en bedre videoblogg i morgen. Det blir for sent å lage kaffeblogg. Så jeg tror jeg bare laster denne videobloggen opp til kaffebloggen sin kanal også. Så får dere ha en riktig, riktig god kveld. Og så får vi se hva fremtiden vil bringe. Que sera, sera, whatever will be, the future's not for us to see. Que sera, sera. Ja, her i trimparken er det mange som trener. Ja, de sprang vekk når jeg så begynte å filme da, men... Jeg prøver å slutte sirklene mine, og det er veldig, veldig vanskelig å få til nå i kveld. Ja, jeg er i mål når det gjelder kaloriforbruk og våkne timer. Men sliter i dag veldig, veldig, veldig med å få slutt av den grønne sirkelen. En ny bobil på besøk i gaden vår, rett med siden av campingvognen som har stått der siden i går i alle fall. Skal vi se hvor han er fra denne bobilen? La meg se. Den er spansk. Ja, de fleste bobiler her i Garde er jo enten spanske eller franske. Og denne campingvognen, den er også spansk. Ikke så mange som bruker campingvogner lenger. Det er ikke så vanlig. Men vi har ikke noen ting imot det. Det beste er jo det viktigste at folk får lyst til å komme til Merida. Så om de bruker campingvogn eller bobil, får bli opp til de. Ja.
Nå kommer dagens værblogg. Ha en riktig, riktig god kveld alle sammen, og så kommer det ingen kaffeblogg. Denne bloggen kommer på kaffebloggkanalen i stedet. Don't have any art, you're pretty much lost.